pakkrabbe? Ergonomisk? Det er det store spørsmålet. Skal jeg sitte og høre på sånn surreprat som dette? Det gjør jeg ikke. Det er ikke enkelt. Nei, jeg vet ikke. Vi får prøve litt til. Nå har jeg satt opp solcellepanel i delvis sky av vær. Stoppeklokke ved siden av. Og nulla den ut for 1 minutt og 37, 38, 39, 40 sekunder siden. Så langt har den lada 19 milliampere timer. Og været ser sånn ut. Sola er bak en sky. Lada over 1 ampere i sted. Da får vi se når sola kommer frem. Pakkramme eller ergonomisk? Pakkramme. Pakkramme. Hvem er det vi kjenner som er god på tur? Ja, det er en annen opplevelse. Lite snø vanligvis før jul i Pasvik. Pakkramme, ergonomisk, ergonomisk, 125 liter, 120 liter, 85 liter. Pakkramme har en ramme som går rundt hele sekken, som er solid sammensatt i metall, gjerne, eller komposittmateriale. Ramma er laget for å støtte opp sekken, så den skal holde formen hele veien når du har tung last. Ulempen med pakkramme er at den veier mye. Om det er aluminium eller hva det er for noe. Det gjør at sekken veier 4,7 kilo, cirka. En ergonomisk sekk er laget for å tilpasse seg ryggen og hoften til den som bærer. Så den har gjerne støtte av metallstag midt i. Gjerne en del reimer som du må justere på. Skal vi se, da er vi 1 time og 14-15 minutter ute i testen. Og vi har fått dyttet inn 1109 milliampere timer. Akkurat nå 1,6 ampere. Vi lar den gå litt til, så får vi se om vi får fullladet det batteriet. Relativt bra sol. Pakkramme 4,9. Recon 3,8, og den lille sekken min 2,9. Det føles litt feil å bære en sekk som veier 5 kilo hvis du skal ha med deg 25 kilo. En femtedel av vekta skal være sekken. Felles for de sekkene jeg har prøvd nå er at de er for så vidt gode å bære. Mange av de har veldig kraftig stoff som gjør at de veier mye. Pakkrammer veier mye. Muligheter for stramming i livet, der savner jeg veldig at du kan stramme på begge siden. Ikke bare på den ene, men at du får stramme begge to inn mot midten. Det var det ingen av norrøna sekkene som hadde.
Nå har det gått 2 timer og 6 minutter, og vi har fått inn 1742 mAh. Nå har det blitt overskyet. Grått vær hele veien. Så har ladingen gått ned til 0,33 ampere, 4,76 volt. Det er jo ganske lite. Det tar lang tid å lade opp et batteri på 0,3 ampere. Zenit 105. 2,5 kilo. Da har det blitt sekk. Det ble en Osprey Zenit 105. Den står oppgitt til 2,6 kilo. Det er tynnere stoff, ikke vanntett. Det mangler regntrekk. Sekken ble også anbefalt av flere som er mye på tur. Den har gode løsninger. Tynt stoff, det er mulig den ikke er like slitesterk som en norrøna sekk. Men hvis man har sekk et år, eller to, eller tre, eller kanskje til og med fire, så er jeg mer enn fornøyd. Det viktigste er vekta, bærekomfort og løsningene rundt. Foreløpig så ser det veldig bra ut. Jeg har testet litt, den sitter godt på ryggen. Det er Tempur bæresystemer som tilpasser seg skuldre og hofter. Så dette ser ut som en bra sekk. Så konklusjonen på solcellelader, den funker best i sol, ikke overraskende. Og da i direkte sollys aller helst. Da vet vi det.